Jeg er på vetteskolen. Jeg er sånn noen minutter unna bare. Og det er iskaldt. Skolen min er sånn rett borti dyr. Og i dag tenkte jeg hva det er vi gjør på skolen og på de linjene jeg går. Ja. Shoot me down to fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a Vi hjelper med noe i norsken, og hvor vi skal nå. Teknikerbygget. Og kødd. Jeg holder på å snuble. Ja, så det var liksom min skolehverdag. I dag er det vi får jo litt overalt, så... shoot me down.